se der, det sitter Asi og ser ut som en feit gris. Han må vi redde. Men kraken i veien, jo. Vi skal distrahere han. Ikke om jeg offrer livet mitt for den feide grisen. I'm out of here. Jeg offrer meg gjerne. Drar inn. Jeg skal redde deg. Takk. Jeg er feit.